det to replikker, første fra Tobias Strandskog og deretter Maren Winnem. Altså, vi skal jo ikke rasere landbruket. Altså, vi skal gradvis trappe ned landbrukssidene fra 2030. Altså, vi kan jo ikke ha en næring som vi betaler folk for å drive med. Hvis jeg skulle hatt en elektrikerbedrift, så skulle staten betalt meg for å gjøre en del jobber der. Det henger jo ikke på greip. Vi er et markedsorientert, liberalt, konservativt parti som dro på markedet, kapitalisme, lavere skatter. Så har vi et landsmøte som vi opprettholder en ineffektiv, ubrukelig næring. Hva er dette her for noe? Unge, Høyre, altså, takk skal du ha. Vi er kapitalister. Tusen takk for meg.